flagga, for det var en kvalifisering til Summer Meeting Fall-finalen. Den finner sted på Aksel Jensen-dagen lørdag 16. november. Hamresalen hadde vinneren i Aksel Jensen i fjor, Vancouver RP. Nå er det en ny hest som skal være med i et av de større løpene den dagen. Hvordan tror du det kan gå? Nei, det blir veldig spennende. Hun må ha dagen sin. Og det hadde i hvert fall i dag? Ja, hun har vært veldig rolig og fin i hele dag. Du har ikke kjent deg så lenge? Nei, litt over en måned nå. Har hun roet seg på den tida, eller var det roligere før du begynte med? Nei, jeg tror nok hun har roet seg en del nå. Hun har jo vært litt grann gal. Men nå, jeg synes hun har blitt veldig mye roligere å holde på med, og kanskje å kjøre, litt usikker. Det går i rygg da, når hun oppfører seg nå, så da har hun polet til slutt også. Ja. Du, det er mange forskjellige navn, Jeske, og så kommer det et navn etterpå som mange tolker ditt eller ditt. Hva kaller dere Jeske Bimd? Jeg sier Jeske Bimd. Jeg snakket med en kompis som er som bor i Holland, og han fortalte at Bimd med lang E, eller to E da. Bimd. Så det er riktig, det er det som lurer på det. Gratulerer, ja. Madeleine. Tusen hjertelig. Madeleine Engelskarsholt, jeg oppasser til Jeske Bimd, som hesten heter, på hollandsk også, og den tar seg av Summer Meeting Fall-kvalifisering. Og inner til 13,14 i vinnerodds ved femverdien, den er 27.087 kroner, med ett løp igjen. Øvrige oddser ser på skjermene litt rann til. Her kommer V75-resultatene. 7 rette ubetalte 47.120, 6 rette 271 og 5 rette 21 kroner.